Når er du sikker på at du har gjort et godt kjøp? Er det når du har fått mer for pengene enn forventet? Når noe smaker bedre enn du trodde? Eller rett og slett når du finner en ny favoritt? Hos Coop er et godt kjøp å få god kvalitet til en lav pris. Derfor finner du en rekke produkter i våre butikker som vi enten har laget helt selv eller hentet fra pålitelige leverandører. Kvalitet vi står inne for til best mulig pris. Vi har merket det med navnet vårt som en garanti. Coop. Litt ditt,